I dag har jeg gleden av å presentere en råtass av en offroader. Dette første offroaderen vi har på kanalen. Dette en Defender D200 110-utgave. Jeg kommer til å vise dere eksteriøret, interiøret, så ta den ut på en prøvetur. Jeg ønsker å se om det verdt å gå for denne kontra en av konkurrentene. Mitt navn Martin, og du ser på CarView. Du får jo denne bilen i masse utstyrsnivåer. Dette jo en SE-utgave. Det starter med S, og så har du SE, og så har du HSE, og så har du X, og så har du V8, og så har du Octan på toppen. Dette som sagt da en SE-utgave, hvor du får med deg mye utstyr. Det en av de mest solgte utstyrsvariantene i landet. Og du får, vil jeg si, mye bil for pengene. Den har en extended black pack, så vil si at veldig mye på bilen sort. I tillegg så har den jo satt på nye felger, som ikke standard. Det kommer jo standard 20-tommere, mens her har vi 22. I tillegg så jo som sagt bilen sort, mye kule sorte detaljer. Gode lykter på den. Vi tar en liten rundtur og viser resten. Jeg liker jo litt robust inn da. Du har jo dette på panseret. Du har luftinntak, som jeg ikke vet ekte. Faktisk litt usikker på det, men det ser i hvert fall veldig tøft ut. Det jo muligheter for en nøkkelfri åpning via dørhåndtaket, så lenge du har den i lomma. Og det ikke en touch, men en knapp. Det litt tøft. Ellers, helsort, alt sammen. Og her kommer vi jo til den tradisjonelle bakenden til Defenderen, hvor de i tillegg har et reservehjul. Det synes jeg personlig tøft når det først går for en Defender. Her kan du i tillegg feste på og trekke bilen. Så har den jo også hengefeste. Du får jo denne bilen i flere forskjellige motorvarianter. Dette jo dieselutgaven. Dette som sagt D200. Du kan få den i D250. Og D350. Alle sammen rekkeseksere og 3-litere, men da med forskjellige motorytelser. Dette en turbolada motor, yter en 200 hester, ca. 430 newton, 0-100 på omtrent 10 sekunder. Det ikke en rask bil, men det absolutt ikke hensikten med en sånn type bil heller. Denne skal du kunne trekke hengere med og ha tungt lasta. Dette i tillegg en 8-trinns girkasse, automat. Jeg blir glad når jeg ser at de endelig fikk innført en rekkesekser på D200 utgangsmodellen som dette Fordi tilbake i 2023 så var det faktisk en 2-sylindra, 4-sylindra, 2 liter. Noe som jeg synes var litt lite på en sånn type bil, men jeg tror Land Rover har tatt poenget og endelig oppgradert. Hva det som poenget med offroad-dekk på en slik bil som dette, når du kan ha 22-tommere? De jo 22 på alle dekka, i tillegg det 275 breie. Utrolig pene, veldig lekre, og de kler bilen i helsort. Dette en stor og tung bil, den veier 2361 kilo, og har en maks hengekapasitet på 3,5 tonn, så denne kan du komfortabelt trekke tunge hengere med. Dette skal jo være en offroader, og det noen som nødt til å ha god bakkeklaring. Denne har 21,8 cm i normal høyde. Det jo luftfjæring på den, så du kan heve og senke den. Og når du setter den opp i full høyde, så har den hele 29,8 cm i høy bakkeklaring. Det godt, altså. Vi må sjekke bagasjeromsplassen på denne bilen. Vel å merke dette en varebil. Her ser vi jo masse plass. Det jo ikke noe bakre seterad på denne. Så det betyr at den rommer hele 2500 liter. Dette jo perfekt som arbeidsbil, da du får plass til masse verktøy. Du kan bruke det som en camper på fjellet, hvor du legger ut en fin madrass å sove på. Helt gunstig hvis du glad i å ha med deg mye bagasje. Her sitter vi i en velkjent posisjon, Land Rover-posisjon. Her sitter det høyt. Du sitter med god oversikt alle veier. Gode, komfortable seter.
Vi kan jo starte med å forklare litt om utstyrspakka, for det ble nesten litt forvirret når jeg gikk gjennom, for det så mye forskjellige utstyrspakker. Men jeg kan prøve å forklare enkelt. Dette da som sagt en SE, X-Dynamic pakke, og med den så kommer det en del utstyr. Du har blant annet skinnsetter, det varme i setene, det varme i ratt, det da en sånn vinterpakke på bilen, som da gir deg varme i rattet, varme i frontrute. Du har alt av kjøreassistentsystemer. Det blindsoneassistent, kjørefilassistenten, adaptive cruise-kontroll. Absolutt det du trenger på en sånn type bil. Materialvalg her. Jeg har kjørt lite Land Rover og Range Rover før, men her vil jeg si det særdeles god kvalitet. Det godt med materialvalg. Det mykt godt. Du har mye plass til flasker, diverse typer ting. Her det ikke et kjøleskap, det jo ekstrautstyr. Jeg håpet på at det skulle være det på denne. Men ellers det godt med lagringsplass. Ellers det jo et oppgradert infotainment-system i denne bilen. Så her har vi da et touch-display. Så har vi da et digitalt display foran meg her, som viser farta. Og diverse typer informasjon som jeg da trenger. Det jo ikke soltak på den. Det får du vel heller ikke på en... Jo, du får det kanskje på en Defender, men da må du vel opp på en HSE-pakke, eller over det. Korriger meg hvis jeg tar feil og kommenter i kommentarfeltet. Det jo memory på setene i tillegg. Absolutt det du trenger i denne bilen. Vi ser på infotainment-systemet. Det jo veldig klart og godt display her. Det touch. Dette hjemskjermen. Så går jeg på menyen, og her har vi jo alt av konfigurasjoner. Vi har i tillegg trådløs Apple CarPlay, det veldig praktisk og fint. Vi har navigasjon, seteinnstillinger, klima, servicemodus, i tillegg det Android Auto til info. Vi har diverse typer data for hvordan vi har kjørt. Jeg synes det lite lag. Veldig, veldig greit. Man må bli vant til det. Jeg personlig ikke vant til dette systemet, men veldig klart og fint. Og mye god informasjon. Her ser du litt informasjon hvis du ønsker å kjøre offroad. Så her ser du jo vinkel bilen står i, og grader. Og som klart da på kompass og retningen vi står da. I tillegg har vi høyde over havet. Vi må jo ta med oss denne bilen ut på en prøvetur. Ut av skogen, ut på vei. Det som litt kult med denne Defenderen jo at den komfortabel også da. Nå hører du den varsler, dette en 25-modell, så det betyr at den varsler når du kjører over fartsgrensa. Kan du starte med komforten da. Det som kanskje skiller denne litt fra for eksempel Jeep Wrangleren, Land Cruiseren, nok, vil jeg påstå å si, komfort. Denne fryktelig komfortabel. Det luftfjæring, flyter godt på veien. Som tidligere enn den så sitter du godt i setene. Det ikke den mest aerodynamiske bilen, så den vil jo lage litt støy grunnet vinden. Men i lavere hastighet så den veldig, veldig stillegående. Ikke mye dekkstøy, og det jo selv på 22-tommere i tillegg. Veldig, veldig komfortabel. Av kjøreegenskaper da, så dette ment å være en offroad-bil. Du skal kunne ta den med ut på litt ulendt terreng. Du skal kunne trekke tungt. Jeg merker jo at bilen satt opp litt stivt. Men det jo også litt av hensikten. Det ligger for så vidt tight og godt. Jeg synes rattet har en behagelig rattmotstand. Du kan ta girvelgeren her, skyve den over til venstre, og da den i sport. Det jo ikke en sportsbil av seg, det det absolutt ikke. Men du har fortsatt en 200 hester, 430 Newton. Du kan velge å gå for storebror, som 250D, og så har du jo 350D. Det jo begge rekkeseksere de også, men gyter av 250 hester og 350 hester på den
350-utgaven. Jeg tenker jo sånn, det viktigste, i hvert fall for min del, når jeg skulle hatt en sånn bil sånn som dette, er jo motorytelse, og at det er en rekkesekser. Og det får du da i 200-utgaven. Endelig, i 25-modellen. Det er torque. Kjenner at den trekker godt. Og det er masse nok for folk flest. Så hva synes jeg egentlig om denne bilen? Kort oppsummert, fantastisk god bil å kjøre. Den har offroad-egenskaper, som er i toppklassen. Det er kjørekomfort. Og som jeg også har pratet om, så er det fryktelig mye utstyrspakke på denne bilen. Jeg mener at SE-X Dynamic-utgaven har veldig mye bra utstyr. Du har kjøreassistentsystemene, du har varme i setene, varme i ruta, varme i rattet. Du har de sorte detaljene som tilvalg. Ser veldig pen ut. Så jeg vil si at du får veldig mye bil for penga. Dette er en bil til ca. 1,2 millioner. Den har gått 1000 kilometer, så den er ganske ny. Men nå på bruktbilmarkedet så kan du få biler til ned mot 800 000-900 000 hvis du går ned på et par årsmodeller. Sammenlignet med Jeepen, sammenlignet med Land Cruiseren, så er dette absolutt en high-end offroad-bil. Og det er mye fordi du kan kjøre komfortabelt med den på landeveier. Den er god å kjøre. Hvis du likte denne videoen, setter jeg stor pris på om du abonnerer på YouTube-kanalen, liker videoen og følger meg på sosiale medier. Dette hjelper oss i å få flere biler inn på kanalen og gjøre enda flere biltester. Takk for i dag. Vi ses!